ikke skyte av den i livet. Nei! Når han sier at han logger ut, så gjør du det. Du slår, så skyter jeg. Jeg har ikke plass til noe av dette rå kjøttet, så noen må ta det med. Men vi kan grille det før vi logger av, så vi har ferdige mat. Zombie bagos. Smoke weed every day.